Og som dere vet, folkens, så elsker jeg Scope the Ark. Nå har endelig et nytt våpen kommet ut, som nemlig heter Thermal. Scope the Ark, det er lettest, det er kjempeartig. Vi skal ta og teste ut i den kjappe videoen i dag. Så mitt mål for denne videoen her er å klare 1500 likes. Det vet jeg at vi klarer. Husk å legge igjen en stor tommel opp. Og gjerne ta oss og kommentere i kommentarfeltet om hva du syns om det nye våpenet. Så Salty Springs er jo en digg plass å dra til. Det er alltid så mye artigheter å dra hit, for du får så mye kule, kult stash du kan ta med. Nå fikk jeg en Desert Eagle, da fikk litt impulsgrenade. Rett og slett, startet der, enkelt og greit, fint her. Enda en kiste, det nye våpenet har jo selvfølgelig kommet ut også, så det har vært kjempekult om vi kunne ha fått det. Ok, en suppressor, du kan ta og bruke det, og det her blir jo rene pistolutfordringer, for å si det sånn som det var. Desert Eagle og suppressor, da. Ting skjer da, folkens, det er ikke noen leik her nå, hæ? First shotgun, så ble jeg veldig glad. Og det gjør jeg. Nice. Herlig. Traff han på Desert Eagle-skuddet? Gjorde det? Eller traff han på Eagle-skuddet? Ja, jeg har egentlig ikke vel med å si, egentlig. Jeg tok dem ut. Noe som er helt greit. Her hørte jeg ingenting. Jeg har fortsatt videre helt til jeg har tatt ut alle sammen her i saltet. For det er jeg 100% sikker på at det går bra, liksom. Hørte ikke den heller, da. Her er det meg. Hørte ikke kisen, eller? 12 seconds later. Så jeg startet der, gikk bort dit, drept der, hørte ingen her, drept en kis her, det nederste huset her, og forhåpentligvis bensinstasjonen, heller ikke luta. Deilig. Og vi har også en shotgun, det er deilig at vi har, altså. Kanskje jeg kanskje kan ta den her. Vi har Desert Eagle på nummer 1, så bruker vi den som en sånn main rifle, så bruker vi den her som en backup. Golden, eller suppressor-våpenet. Pistolen. Hey, sweet. Det er faktisk superklart å bruke impact from this, altså. Jeg digger å bruke dem. Men er det noe sopp i nærheten her, da? Er det noe skjoldsopp som jeg kan ta og bruke? Vi ser bare om jeg får litt sånn oversikt her, da. Bare får litt sånn folkeflukt her. Så skal vi se om noen spillere er i nærheten. Tror ikke det, altså. Det får ganske tomt ut, egentlig. Men i alle fall det som er ganske normalt her i Fortnite nå, det er at selv om jeg kanskje ikke ser den akkurat her nå, i sekundet her. La oss si at det kommer opp her nå, og så er det ingen her. Jeg ser ingen. Men plutselig kommer det en kiste derifra. Plutselig. Om to sekunder etter jeg har skiftet her. Oi, der er det skutt i alle fall. Og her er vi fight. Nydelig. Ok, jeg oppsøker fight. Her er også miningen nå som jeg kan ta og bruke bare for jeg synes det er artig å bruke igjen. Her også, skal vi se. Oi, liten byggefight her også. Eller hva skjer? Nei! Bygger den seg en base, han? Gjør den det virkelig? Nei, han stikker av. Ok, men da går det fint. Da går det bra. Det er også en fyr. En motspiller. Tenker ikke jeg skal ta så bruk som materialet her, egentlig, for jeg ønsker ikke å waste. Han står fortsatt her, da. Å, fy flate. Ok, ja, ja, han gjør det dere der, da. Ok, den er det. Da vet vi det. Andre også å si død da, egentlig. Jeg lurer på om er det han der, eller er det en annen fyr, egentlig? Åh, jeg har ikke møtt deg der, vet du. Nice. Det gjør jo bare livet mitt 100 ganger etter da, når jeg ikke har møtt deg der.
Ok, dette blir utfordrende. Da får vi egentlig bare begge ta begge, for da har vi ikke engang prøvd å fight heller. Kjære, absolutt alltid å wipe her også. Synes du det er treffet for lenge, så egentlig? Synes jeg det måtte gå og treffe det, da. Og jeg har den over her, ja. Aha, ok, men han tror jeg ikke fighter, da. Skal vi se hvordan skal vi ta og gjøre det her, da? Jeg tror ikke helt på at den der tar 5 minutter, altså. Jeg gjør ikke det, altså den der tror jeg heller på, altså. Jeg gjør det, men ellers, altså, jeg tror ikke på at den der tar 15. Det er liksom, det er for lite. Det er liksom ikke det liksom jeg håper på at den skal ta, da. Det er liksom ikke så veldig artig heller. Ok, den nye zonen er jo der selvfølgelig. Det gjelder. Naja. Ey, vi får et nye våpne. Sweet! Åh, nye våpne. Deilig. Thermal Scope AR. Dere vet at jeg elsker Scope AR, folkens. Jeg elsker det liksom. From my bottom to my heart. 600, ja. Og så litt trening legspark, så er det nå 300, 400 ping, ja. Vi har 255, 140, 30. Ok, det er ganske varierende for tiden her. Oi da. Hvorfor får jeg ikke et bygg? Der da. Nei, jeg skal ikke bli tatt på en annen plass her nå, ass. Ok, du gjør det der. Ja, ja, jeg vet ikke om jeg skal ikke da fighte der, eller om jeg vil noe hva vi gjør. Wow. Wow. Fy flate, jeg vil ut fara den der også. Kan ikke noen andre bare ta deg ut egentlig? Hvis jeg stikker nå, for at zonen er... Ja, ok, den er liksom ikke så veldig langt unna egentlig, men... Eller så kommer jeg unna også, at jeg synes det er veldig, veldig dårlig plassering egentlig. Nå er det ettertatt mange personer liksom, og så kommer du rett tatt det på. Det er en sånn typisk sånn sandwich-situasjon som jeg ikke liker i det hele tatt. Hvis jeg bare kan få overtaket på her nå. Åja, ok, det er flere her, ja, ok. Åh, kom igjen da, pike litt rønn, ja. Jeg har det. Se der da, det er... Søren, ass. Det er spillere overalt. Over, seriøst alt. Hvor står man da? Det er derifra, ja. Og der døde han. Og der døde han. Shit, ass. Fy flate. Jævlig spennende våpen. 72, ass. For et spennende våpen. Det må jeg virkelig si. Men jeg skulle jo gjerne ha litt mer liv, da. For det her er jo ikke bra i det hele tatt. Jeg lurer på veldig mye på hvordan denne fungerer når du ikke sikter. Det som er veldig artig med her, det er jo allerede prøvd ut våpenet her allerede på CD World. For der har du det. Der da. 36 bare. Skal vi se, jeg tror det er fight der, så jeg tror det er derfor. Ja, ja, det er at det er fight her, vet du. Det gjør du. Huff. 72 der, vet du. Det var et veldig, veldig satt skudd også. Aha. Og så ble jeg på en eller annen måte snipet. Det er denne sandwich-situasjonen, altså, selvfølgelig. Ikke artig, ikke artig i det hele tatt. Men, vi fant inn i våpenet, vi fikk tak i det, kjempeartig, kjempekult. Håper i alle fall, lik videoen. Hvis du gjorde det, så legger jeg en tommel opp, gjerne en kommentar, kommentarfeltet, og gjerne abonner på den hvis du ikke har tøffet av. Ha det bra.